Hemmed down and so my soul surround me. No nobles come. Still waking in silence. Vet du hva det motsatte av morsmelk er, Alex? Nei, hva er det? Farvann. Er din spiller norsk? Nei. Er din spiller norsk? Sa jeg den i sted også? Er din spiller trønder? Jeg sa jo at den var ikke norsk. Ikke ja, men jeg spurte om trønder, du sa nei. Det er jo helt sjukt. Får dere noe her, eller? Er din spiller fall? Nei. Jo. Nei. Du sa jo at han er ikke trønder. Han er ikke norsk. Han er ikke trønder. Er det en hopp? Nei, kiss. Vær så snill, da. Fjøre armene. Nei, du er helt sjukt, liksom. Jeg er bare en igjen her, Emil. Du er bare en igjen? Ja. Du har valgt Basil. Nei. Det var ikke. Hæ? Nei. Da har du ljugd, da. Jeg tror det. Jo. Nei. Nei, den er støgg. Ja, den gjør du også. Den er skitten, ja. Den er skitten. Den er grusatt. Det var siste jeg så. Det tenkte jeg på en gang. Hvis kona roper fra inngangsdøra, og hunden din bjeffer på bakdøra, hvem slipper du inn først? Hunden. Hunden, selvfølgelig. Den holder i det minste kjeft etter du slipper ham inn. Det er faktisk sant. Det er faktisk sant. Oh my days, oh my god. What? Se på det her! Se på det her! Nei, den tar jeg på meg. Sol er klar. Sorry. Jeg er klar, jeg står det. Ok. I gang, er du klar? Er du klar? Hørte om gutten som ikke fikk slå av lyset. Faen meg så bryter. Ok, hvem er det du gjør da? Og den du flyr av. Ja! Ja, den fyr. Det er sånn Urban sa, vi kunne gitt oss det. You try your best, but you don't succeed. Hæ? Det høres ganske bra ut til meg. Ja. Det har ikke vært ut til meg. Ja.